Alo, salut, sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat beat și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Det å spekuleres i aksjer. Ja, nå skal vi hjem til NIS. Det her er jo Nordisk institutt for scene og studio da. Vi fikk parfyme på et hjørne gratis. Vi går over her da, bort. Det ble jo god mann. Nei, vi har dårlig tid. La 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 la. Ja, nå står vi på togstasjonen og skal til Lillestrøm. Nei, da er vi på vei til Nessa. Barmessa. Ja, Barmessa. Norges messe. Skal vi ta? Ja. Nei. Jo. Nei, men da låser du opp. Alarm utløses ved bruk. Ja, nå er vi på messa. Ja, se for deg at du akkurat har spist middag, skal til for å skylle tallerkenen, og så sette ned oppvaskmaskinen. Ja. Da går i stedet for å måtte gå ned her og begynne å skrape av tallerkenen. Ja. Så går du rett bort til Hollenberg, setter på vasken, skyller av, rett ned det her. Det er utrolig greit. Så pakker du sammen denne nedbrytbare posen, og kaster den rett i matavfallet. Det er fisk med to typer metningsgarnityrer, sånn som ris og potet. Så er det to typer dressinger. Ja. Så, ja. Er dressinger som dere har funnet opp? Ja, vi har laget den. Ja, egen dressing. Ja. Fisken er fra Nord-Norge, er det så? Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Ja, og det er det for å se det her. Ja, vi har gjort både det grafiske og alt det journalistiske. Så får dere noen andre til trykkene for det. Ja, så vi har ringt annonsører og fått folk til å annonsere, og så har vi sendt det til trykket. Vi driver og jobber med vårt andre nummer nå. Hva er det handler om? Eller, jeg ser jo egentlig. mest ungdom. Grupper, sex, film, musikk, alle sånne ting. Bildene har de tatt selv. Har de tatt bildene selv? Så de har fått han Alt har vi gjort selv. Singel grisegutt. Ok. Yes. Flott. Ja, det er bare å ta med seg. Kom igjen. Ja, men hvordan tjener dere da penger? Jeg tror det er 25 kroner. Jo, det var først det kostet 25 kroner, men så gikk salget litt dårligere enn forventet. Og så fant vi ut at da ville vi heller bare gi det ut, så at folk får sett det. Reklame? Så at det blir spredt litt mer, og folk får, lest det. Det her lagde vi for Ungt Entreprenørskap Hedmark og Oppland. Ja, så det tar sånn oppdrag også? Ja. Og her solgte vi annonser for 42 500. Så her gikk vi litt i årskudd. Litt, ja. Men den varmes bare i mikroen på sånn 3-4 minutter. Kommer helt an på full effekt. Kommer helt an på hvor god mikroen er. Inni den så er den er kanalsydd da, så at kornet holder seg på plass, så at ikke alt korn forsvinner ned til igjen. Og så det er avtakbart trekk da, som gjør at den er mer hygienisk, så at du kan vaske trekket. Ja, nå skal vi på en alpinmesse på Storefjell, og der kommer jo alle skisentrene i Norge og noen i Sverige. Så vi satser jo på å virkelig få noen kunder. Opp og ned i forhold til lager merker at dere slenger spill og kontroller overalt, bakker på gulvet og trykker på det, noen blir ødelagt ved uheld, for det sånn. Og her er problemet ved å lage en egen hylle som da er spesialdesignet til akkurat det. Så da har vi i denne bånd alt spill, og i 200 hyllene over der, så har vi
til kontroller. Og da har vi da det røde inn i midten som skal føre til en god plass til headset, andre kabler, HDMI-kabler og lignende kabler. Og så har vi da selve kontrollen, og oppe toppen er det til TV-bord. Så du bruker en tid som et TV-bord og en hylle, så alt sammen i ett. Den ligger på 899. Har dere kommet i gang med produksjonen og sånn, eller? Nei, ikke helt ennå. Det er prototyper, ja. Dere vil faktisk så lenge dere vil. Vi kan bli hele dagen hvis dere vil. God se på. Var hylla for høy? Ja, perfekt. Nei, Perfekt, ja. perfekt. Vi er glad i kakor. Ja, da er det perfekte produktet for dere å ha. Vi kaker fra Lubbe. Vi har opplevd veldig mange ganger at når du skal servere kaker, så velter kakestykkene og brødet og liksom tuller borti det med fingeren og sånn. Så da har vi designet og fått produsert det produktet her. Det fungerer sånn at du plasserer det opp på kaka, klemmer sammen og løfter da kakestykket av kaka og plasserer det på en tallerken. Ja, i stedet for å skjære sånn, Så gjør den alt i en bevegelse, ikke sant? Vi selger for 150 kroner. Ja, vi koster den sånn. Hva er 150? Vi koster den. 150. Yes, lykke til. Ja, lykke til. Ja, dere får en fin dag videre. Ja, Ha det. Det er vår tredje prototype. Vi vil satse på lanseringsfesten. Er det smaksprøve, eller? Det er bare smaksprøve. Er det smaksprøve? Ja, Det er fotballsokk. Og det er problemet velkjent at leggebeskytteren skvetter opp og ned, og den holder seg ikke på plass. Ja, det er Det er et utlært problem på fotballene. Og her med den nye sweepersokken så har vi innsydd en ny med et stretchy stoff her. En liten lomme foran, formet som en leggebeskytter. Så leggebeskytteren den kan skyves ned inn i sokken. Ja, så leggebeskytteren får på en måte en egen Den får en egen plass inn i sokken. Men det er jo veldig forskjellig størrelse på leggebeskytter, da. Så Ja, men det er derfor vi har sånn stretch. For å få produsert og i andre farger. Med logoen på. Så de tenker på alt sikkert. Nei, det er jo den her da, skiskytterstrikken, som brukes da under liggende skyting for å stabilisere geværet. Muskelen vil da bli brukt når du ligger, i stedet for at du skal bruke kreftene fra hånda på å holde geværet. Men det finnes to varianter i dag. Den ene er en borrelås. Problemet med den er at den stopper faktisk blodomløpet, så den blir alt for stram. Så det er dårlig, det. Ja. Den andre varianten er en todelt variant som løperen er hele tiden nødt til å justere, fordi når du bruker armen så kan den skli opp og ned. Ja, jeg ser på det var fint. Ja, det er det vi prøver å få. Så med den her så slipper du da det. Merker du over det når du går skiskyting da? Ja. hva er det som gjør at den ikke sklir opp og ned? Det er da det elastiske stoffet her da. Du kan godt kjenne på det som er et sånt elastisk stoff som vil forme seg etter armen, men bare at den sitter godt nok rundt armen, ikke for stramt, ikke for løst da. I dag er det sånn læreversjon. Sånn... For de har fortsatt mye å lære. Ja, det er sant det. Så kanskje vi søker... Der traff du midt i blinken, sikkert. Surayali, hva står det for? Det er swahili. At vi bryr oss? Ja, vi bryr oss. Ja, men jeg trodde, for jeg kan litt swahili. Blant annet han. Så han holder et smykke der, det er det som henger på rammene. Det her er da to forestillinger. Det er Teater Ibsen i Skien, som nå vil ha en filming av forestillingen sin. Som driver med websider, reklamefilmer, Nei, jeg trenger ikke. visittkort og sånne ting. Det er lettere, det som å gjøre det lettere for folk å få med seg den norske kulturen. Ja, sånn så kanskje barn også kan lære det her, da. Ja, men det er fakta som står i det, gjør det ikke det? Ja, Det kan brukes til inngangsbilletter, som for eksempel hvis du til Ungt Entreprenørskap. Ja. Ja! Så de brukte de på fylkesmessa 2011. Ja. Dere kan jo velge det rett da, som dere kan ta med dere. Ja. Og så er det grønne. På de med farge så står nettadressen vår. Men hvilken pris er det dere satser på å vinne her da, på messa? Her på messa så satser vi på å vinne HR-bedrift. Beste HR-bedrift. HR heter det vel her kanskje? Ja, HR-bedrift. Ja, det er jo HR-prisen da. Se på IA. IA er det en sånn HR. Det er sånn. Ja, det er HR, ja. Også på dette med innovativt produkt, da. Ja.
Beste innovative produkt. Best innovative produkt. Beste innovative produkt. Hva er innovative produkt og beste ungdomsbedrift? Vi konkurrerer om beste UB. Vi deltar på beste UB. Vi er jo med i beste UB. Det er beste ungdomsbedrift i Buskerud, så... Så den håper jeg på kanskje å vinne her også, eller? Ja. Og så er det selvfølgelig beste innovative, er veldig gøy da. Altså det er 3 priser som folk satser på her. Det er beste ungdomsbedrift, beste innovativ produkt og HR-bedrift.